God morgon, eller ikke god morgon, god dag, men ja, god ettermiddag. Jeg driver og sminker meg, Silje driver og sminker seg. Vi har en veldig treg start på dagen, men det er ikke så veldig rart i og med at vi drakk alkohol i går. Jeg har masse rosa på kameraet mitt. Så i dag er det faktisk litt kaldere, og det passer perfekt, egentlig. Og vi skal gå litt, kjøpe is. Jeg tenkte å kjøpe meg bok, fordi jeg har veldig mye tid på flyplassen i morgen. Og vi skal se på en sånn festival. Så det blir bra. Og så skal vi, ja, på Tolerance der vi var den første dagen. Eller på kvelden da jeg kom hit. What the? Jeez, Sarah. What else did you have? Have a Do you know that there's a band called Band of Horses? Yeah. Cheer one more time. Cheers. Cheers one more time. Let's get your one.